synlig og usynlig. Vi tror på en Herre, Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, født av Faderen for alle tider. Gud av Gud, lys av lys, sann Gud av sann Gud, født, ikke skapt, av samme vesen som Faderen, ved ham er alt blitt skapt. Honeinu vaneinu, avinu malkeinu, honeinu vaneinu, kien banu maasim. Ase imanu tzedakah v'chesed.